Ja, det ble ikke så fryktelig høye karakterer for den tjekkiske piken. 9,70 ble det, men nå skal vi vel passe på denne unge dame. Ja, det Anna Kotchneva vi ser igjen. Hun viser sin tekniske ferdighet sammen med spansk gitar. Og det perfekt kroppsbeherskelse, og dette virkelig æren på toppnivå. Jeg synes faktisk hun til og med fikk komikken inn i sin komposisjon. Ja, og det veldig viktig i russisk.